God mandag. Her har, ja men uka har startet sånn litt stille og rolig, fordi det var en veldig, skal vi bare si det, festlig helg. Jeg var en tur i Norge, i Vestby, hvor jeg kommer fra, av både venner og familie. Plutselig så var det jo et julemarked som jeg, som faktisk, jeg har aldri vært med på det selv, men jeg har alltid besøkt det når det har vært. Veldig gøy å se så mange kreative damer. Så der var jeg. Og så var det også en stor fest, fødselsdagsfest eller bursdagsfest, til en av mine veninner, så vi var samlet alle sammen. Så alt i alt en veldig festlig weekend med en ganske lang kjøretur, så nå er det sånn litt mandag i dag, det kan vi vel bare innrømme. Så hei, hei, Eva Karin er på, veldig hyggelig at det er noen på i hvert fall. Og det som også er, det er at jeg dro jo i gang med denne gruppen. Og det gjorde jeg jo da før weekenden, og hvis du ikke har fått det med deg, så er det fortsatt tid til å melde deg inn i syskolens, sy med syskolen, ganske enkel syglede med June Enerstad. Det er mulighet da, hvis du vel, melder deg inn, å vinne dette fantastiske saksesettet fra Bernina. Vi trekker vinneren, den trekker jeg onsdag klokka 10. Så hvis du ikke har meldt deg inn, så gjør det nå, så har du sjansen for å være med og vinne saksesettet. Jeg må si at de gikk ganske hett for seg en periode hvor det var veldig mange som meldte seg inn samtidig. Det var, vi har kommet opp på, og det er nesten nå det burde blitt sagt på svensk, for 776, eller 776, eller 776. Så det er, yay, veldig mange som har hatt lyst til å være med i syskolens Facebook-gruppe. Og det som er ekstra gøy, det er jo at det er så mange som har begynt å legge ut ting allerede. Og det er det som er tanken, at vi skal dele med hverandre, og kjempefint hvis vi kommenterer og får liksom litt grann action på det som vi ser andre gjør, og at vi henter inspirasjon fra hverandre. Jeg har allerede fått veldig mye inspirasjon og tenker bare, åh, nå må jeg strukturere litt hva jeg skal gjøre. Og jeg ser masse, masse mennesker på allerede her nå. Kjempegøy! Men ja, og nå er det jo snart jul, så noen syr jo julegaver. Det blir ikke julegave det jeg skal i gang med til barnebarnet Rose. Det er noe jeg egentlig har lovet henne for lenge siden, som jeg bare ikke har hatt tid til å gjøre. Men det er den som du ser bak der. Jeg sydde en fairytale hoodie av Runi. Og det gjorde jeg i et ganske sånn grovt møbelstoff. Og det er jo bare noen helt utrolig søte detaljer i stoffet. Så det er et møbelstoff, og det kjøpte jeg i sin tid på Krestoffer. Og så sydde jeg den jakken til meg selv. Da Rose så den, så ville hun veldig gjerne ha en lik. Så det tenker jeg, det skal jeg ha sydd nå. Jeg har laget et blogginnlegg på, ikke på, jo jeg har, nei, nå ble jeg litt usikker. Jeg tror kanskje ikke jeg har laget så mange blogginnlegg på Fairytale Hood i det stoffet, men jeg har laget video, og så har jeg laget en video sånn at du kan se hvordan man syr den, men da er det med en oransje jakke. Og nå ser jeg, det er noen som bare kan se begynnelsen på sendingen. Vi skal huske hvis det er noen som har litt problemer med å se, nå tror jeg det ser ut som det går veldig bra herfra. Internett er jo noe morsomt, av og til så går det litt sakte, men husk at jeg poster den livesendingen her nå, den poster jeg etterpå så du kan se det hvis du ikke helt har fått med deg starten eller det hele. Ja, så det jeg skal gjøre da, det er jo også sy denne søte fairytale hoodie, og det er jo faktisk
det en utrolig fin jakke eller frakk eller hvis, altså liksom stilen på tøy til barn I dag jo litt annerledes enn da vi var små eller da jeg hadde datteren min liten. Men jeg tror at den altså det med at den har en hette, den har liksom det her litt kappen eller skjørtet nede som gjør at de fleste, selv om de kanskje ikke så veldig prinsessete, så det noe som veldig fint, og selvfølgelig nå til jul, så det jo en fin jakke eller kapp å ha over juleantrekkene. Når vi skal ha noe kjole, så ser det ekstra fint ut. Ja, ja, da ser jeg det. Noen som ser alt. Så det kanskje Marianne, du har litt klumper I internettet ditt I dag, så vi får se om det går bedre etterpå. Ja, jeg har også, hvis du ser, så har jeg tatt på meg en av mine favorittkjoler. Jeg har inne I gruppen, så har jeg lagt ut en av de videoene som jeg har laget på, og det går på hvordan du syr halsringningen. Den utrolig enkel, og for deg som kanskje har lyst til å se litt grann på den, så kan du jo, enten om du I gruppen, gå inn, eller så finnes det også på YouTube hvis man har lyst til å se. Men det litt enklere for meg å strukturere tingene I gruppen. En veldig grei kjole å ha til julebordsesongen, og man kan jo lage den så festlig som man bare vil I jersey, så det jo en grei variant å ha. Ja, men jeg tror egentlig det var alt, fordi nå skal jeg starte med det kjedeligste kanskje. Jeg tegner jo alltid av mønstre, jeg klipper. Altså, jeg vet det noen som klipper I mønsterdelene, men da føler jeg at det litt sånn sløsing, fordi da kan du jo ikke gjenbruke det. Hvis for eksempel det andre barnebarnet, som ikke så prinsessete, hvis du likevel tenker, jeg vil også ha en sånn fairytale hoodie, så det jo synd om jeg da har klipp sånn at den kun passer til storesøsteren. Så det et tips hvis du ikke hvis du pleier å klippe ut mønsterne uten å tegne opp og med mønsterpapir. Ja. Ja, men jeg tror med det så vil jeg ønske alle sammen en riktig, riktig god mandag, og så ses vi plutselig igjen. Hei, hei!